Jeg heter Even Veten og driver med høns. Og for å gjøre det enklest mulig for meg selv, samler jeg hver kveld inn alle hønene. Og putter dem i hønsehuset. På samme måte er det lurt for deg å samle alle aksjene og fondene dine i en aksjesparekonto, som er på en måte som et slags hønsehus for aksjene dine. Så har du dem samlet opp på ett sted. Aksjesparekonto fra Sparebank 1. Et slags hønsehus for aksjene dine. Nei, der var du, Alma. Tror du at du er sånn brevdue, du da?